Hei til alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney Challenge her I dag. Vi må jobbe med Astepott sine ferdigheter innenfor matlaging. Hun skal komme til nivå 8 innen hun ung voksen. Hun har igjen nå 8 dager, og hun på nivå 3. Så vi ligger skikkelig dårlig an. Hun skal få lov til å sove litt nå, for all del. Og da kommer vi til å fokusere litt på Snøhvit. Nå blir det veldig kjedelige episoder fremover, det advarer jeg på forhånd, fordi vi må få til de ferdighetene til Askepott før hun går opp I alder. Så igjen, jeg beklager for forhånd. Jeg vet det blir veldig kjedelig med det samme om igjen og om igjen. Jeg skal prøve å klippe sånn at vi blir kvitt de kjedeligste tidene. Kan du gå og selge den til en samler? Og så trenger hun en dusj, og så skulle hun egentlig vært litt sosial. Hun vil se på skyene om Askepott. Hun trenger å være litt mer oppvåken, altså. Du klarte å ødelegge den, så da reparerer du den. You break, you fix. Du kan prøve å stå opp nå, og så går vi og ser på skyene sammen. Hun trenger egentlig masse sosialt hun nå, så det var egentlig en vinn-vinn-situasjon det her. Hva vil du nå? Kjøp en gresskarutkjærer av fingerferdigheter. Ja, vi finner... Jeg tror ikke jeg gidder å kjøpe den, skal jeg være ærlig. Hjelpe Askepott med leksene, det kan hun klare selv. Hva det her? Søppelplante! Åh! Ok, vi har 1305 sånne belønningspoeng. Så jeg tror kanskje at vi går på nattrang. Fordi da får vi bygd opp ferdigheter litt fortere. Hun sulten, og hun begynner å bli trøtt. Så da tror jeg at vi serverer middag. Og server tofu-tacoer. Og så går du og maler et surrealistisk stort. Vi burde egentlig få skrive litt mer nå. Det en stund siden jeg får skrive nå. Men jeg tror ikke at vi gjør det akkurat nå. Kan dere slutte? Please. Ok. Ja vel, jeg tror vi setter den der. Jeg har jo ikke Move Objects aktivert nå. Jeg startet bokstavelig talt nettopp opp spillet her. Så det umulig at den skal være aktivert. Kanskje det noe skrømt I det spillet her. Du må gå og legge deg, for jeg ser plutselig at klokka 4:15. Hun ikke sånn supertrøtt, men litt trøtt. Ta en person. Hun har fullført et mesterverk. Åh, Jesus Christ, dere ser det samme som meg her. 15.431 simoleoner. Jeg sitter her nå med gåsehud. Å, herregud! Jeg tuller ikke. Gåsehud, sånn seriøst. Den der må vi ta vare på. Vi burde egentlig ha solgt den, men... Jeg tenker kanskje når neste barn blir født, så begynner vi da med en bedrift, fordi det da vi skal prøve å få mest med penger da. Ram inn lærrett. Tenk deg hvis vi selger den der til 50% avanse. 30.000, nesten 31.000. Herregud! Åh, vi rike! Åh, det nesten så jeg blir litt sånn småkvalm av det her. Åh, det gøy. Det kjempegøy. Egentlig så burde hun bare fortsette å mate, men jeg tror nesten at de må få lov til å sove bitt litt. Hæ?
Askepott brukte forbudte ord da han svarte på et spørsmål. Læreren ble utrolig sjokkert. Å nei, kjør straff! Det bare et ord. Den der var litt vanskelig. Fordi på en måte hun brukte jo forbudte ord. Vi vet jo alle hva det betyr. Men igjen, det jo bare ord. Kjør straff. Jeg har tydeligvis ikke så veldig mye å si, så takk Gud for det. Du kan få lov til å fortsette å male. Jeg tror ikke at det kommer til å gå så bra når vi maler rett surrealistisk her nå. Hva er det du vil? Kjøpe et basseng? Det skal vi ikke gjøre. Kjøpe en lekke? Kan du slutte med det? Mal gatekunst? Det skal vi heller ikke gjøre. Mal et surrealistisk maleri? Det jo det vi driver med her nå. Selv et maleri, det kan vi få til. Et mesterverk! Seks! Jesus Christ! Altså, Snøhvit, hva skjer med deg nå? Altså, hun jo en mesterverkmaskin her! Hun popper ut mesterverk etter mesterverk etter mesterverk! Åh, guri! Du skal få til å fortsette med det her, altså! Stort surrealistisk, det var tydeligvis veien å gå. Skal Askepott invitere Blygen som går i klassen? Det helt greit, det. Askepott tar tilbake fra skolen. Fredag en utmarket dag til å jobbe litt ekstra for å gjøre BR til AR. Kanskje hun burde sette seg sette inn støtet i dag. Det du skal få lov til å gjøre først er... Trenger en søppelbøtte? Vi har den søppelbøtte vi... Den fungerer helt fint. Rydde opp. Hva snakker du om? Hun malte tydeligvis ikke et mesterverk nå, men 2000 simoleoner, det ganske bra det likevel, altså. Hun begynner å bli litt sånn trøtt. Kan vi lete etter deler? Kjøpe korkestasjon, det skal vi ikke gjøre. Kan du få lov til å fortsette å male realistisk? Kan du få lov til å ta? Askepott, kan du stå opp og servere middag? Du kan servere fritert tilapia. Trenger egentlig å ha litt moro, så vi kan se på kanal, og vi kan se på matlagingskanalen etterpå. Hun vil tjene 100 simoleoner på å selge malerier. Det tror jeg ikke et problem når vi ser... De her prisene hun har på maleriene sine, altså. Hva greia her? Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du var sammen med meg. Se senere. Hvis vi setter den her, da. Er det bedre? Det er noe som sier meg på en måte litt at det kanskje er noe tull på grunn av... Nei. Nei. Men det skal... Hæ? Vaskemaskinen jo der. Hvorfor settes maten alltid der? Ok, fjern den, og så kjøper vi en ny igjen. Ok, det går plutselig ikke lenger. Er det på grunn av den der? Ok, der funker det. Så aktiverer jeg da den for å få plassert den her. Da ser jeg at den ikke går inn i veggen. Og så deaktiverer jeg den. Kanskje fordi det noe tull med det, og det går jo da selvfølgelig ikke. Sånn, og så deaktiverer jeg den. Forhåpentligvis da så skal det nå gå greit. Quimba! Kan du ta en person? 2875. Hun er stuprød, så vi må egentlig få sove litt. Grann. Du, kjære Snøhvit, du er nødt til å rengjøre litt grann her, for nå er det skikkelig møkket rundt omkring her.
Vi må egentlig få gjort litt... Oi, klokka bare 3 om morgenen. Ja, jeg trodde klokka var mye mer siden hun så opp der. Kan du ta og så... Hvorfor får jeg ikke... Rydde opp. Askepott vil nå male et mesterverk, og det tror jeg ikke er så veldig vanskelig når det gjelder henne akkurat. Snø... da blandet jeg navn, men jeg mente Askepott trenger å sove litt til, og Snøhvit vil male et mesterverk. Nå går det helt til spinn på meg her. Men du kan egentlig stå opp nå, servere frokost, og du kan servere eggerøret med bacon. Kan du please stå opp? Hashtag lager mat. Hashtag this is my life. Det er så gøy med tenåringer som står der med telefon og bare... Ups da! Prøver å få livet ditt til å virke mer. Hva skjer med deg her nå? Oh my gosh! Da tar du deg noe mat. Flott. Gå opp i en matlaging. Det kan vi få til. Så driver du kraftbyggingsvideo, det trenger vi ikke å se på. Men vi kan se på matlagingskanalen. Askepott går gjennom en fase. Hun føler for å være slemmere mot andre simmer. Flott. Bildet her er 240, det var dårlig. Kom til nivå 4 i matlaging. Lavas, yes! Askepott har lært oppskriften på spagetti og jordbærkake. Kanskje vi kan ta oss og pusse opp litt i slutten av episoden her nå. Fortsetter vi å male stort surrealistisk, for det var det som tydeligvis det går skikkelig bra med de maleriene. Hvem er det som er på døra mi? Det er Bellagott. Kan vi slippe inn Hanne, kanskje? Inviter inn! Vi kan jo i hvert fall kjøpe oss en ny TV. Det trengs. Jeg er litt usikker på hvordan vi skal gjøre det. Kanskje vi skal utvide huset litt? Det kunne vi kanskje gjort. Men jeg tar det litt senere. Jeg har lyst til å bygge litt mer på ferdighetene til Askepott her før jeg gir meg i denne episoden her nå. Har du hørt det? Det hippe er å drive med nå er å male malerier på romantikkfestivalen. Lyst til å prøve? Nei, akkurat. Nei, jeg orker ikke å treffe deg et sted. Bare der. Dra hjem. Du er hjemme. Hva skjer om jeg trykker ut den da? For hun er snart ferdig med maleriet sitt. Ingenting som skjedde. 2900. Supert. Fortsetter vi. Vi trenger et mesterverk. Der er du på do. Og så kan vi ta og rengjøre den. Og så kan vi rengjøre den. Og så tar vi en dusj, og så rengjør vi den der. Så rydder vi opp den. Så tror jeg kanskje at vi kan lage noe mer mat. Jeg burde egentlig stikke noe. Takk for at du var sammen med meg. Hvem er det? Blygun, kan vi slippe inn? Invitere inn.
Hun vil fortsatt dusje, det skal vi få til. Og hun klarte ikke å få rengjort den doen. Åh, det var en vampyr på døra med. Kan vi rydde opp den, og så kan du gå og servere middag, pølse med bønner. Du må på do. Bruk. Da tror jeg vi fikk et mesterverk. Mal et pop art, det kan vi få til. Altså, hæ? 15.945. Åh, herregud. Det er helt rått. Åh, Jesus Christ. Hva? Jeg skjønner ikke hva som skjer en gang. Hvem er alle de folkene som driver å komme på døra med hele tiden? Jeg vet ikke hvem de er. Hvordan ligger hun an i forhold til... Ok, hun trenger egentlig bare å gjøre lekser og få opp den her, så er en A-student. Så det er ikke sånn veldig lenge igjen. Hun har igjen nå 5 dager. Før hun blir voksen. Men vi er halvveis over det også på ferdighetene hennes, så det er ikke så veldig lenge igjen. Popart, stort popart maleri, og så må vi få i seg noe mat. Den går snart ut, så jeg håper at vi rekker å spise ferdig den. Og du kan egentlig stå opp snart, ta deg en dusj, gå på do, og så kan du ta og rydde opp. Gå opp i nivå i matlaging, det kan vi få til. Går inn i en fase. Åh, gikk jeg ikke inn i denne stedet? Åh, Jesus Christ, det er skatt. Loppemarked er byen. Hun kan servere brunch. Pannekaker. Åh, det gleder jeg meg så til. Hver eneste uke så er det pannekakesamba. Herlig. Det snart hun er på nivå 5, og det er veldig bra. Hun er nå på 83%, så det er helt supert. Hvem ringer? Jeg leste på nettet om en artist som spiller på loppemarkedet. Skal vi svære det neste store? Lyst til å bli med og sjekke ut om det stemmer? Altså, jeg føler jo veldig at vi burde gjøre litt mer sånne ting, men altså, i den episoden her, så må vi få til ferdigheter for Askepott. Og det advarte jeg jo om i starten her, at det blir en veldig kjedelig episode. Kom til nova 5 i matlaging. Askepott har lært oppskriften på arme riddere og fish and chips. Hun har også låst opp gourmet-matlagingsferdigheten og får humørelementet kompetent kokk når hun lager mat. Vi fortsetter med stort impresjonistisk. Tror vi går litt bort ifra det her med å skrive bøker, fordi det her var jo money-making-maskin. Minsten står på døra. Hun slipper vi inn, vi inviterer inn. Hvem kom på døra nå? Blyggen står og tar selfie. Hashtag hos mamma. Du må se litt på TV. Matlagingskanalen. Vi begynner å nærme oss, så vi er ikke så... Vi ligger ikke så dårlig igjen som vi gjorde i starten her. Men det er fortsatt en lang vei å gå, så dagene går sykt fort her. Men skal du få invitert han inn, eller? Der da. Kan du gå på do, og så kan du ta deg en dusj. Og der har vi et nytt mesterverk. Surprise, surprise. 1694, så det er noen av de her surrealistiske også. Det er mye bedre avkastning på de. Har du gjort leksene dine? Nei. Det må du gjøre. Kan du rydde vekk? Jep, jeg vil selge det maleriet, og så begynner vi å male et surrealistisk stort. Wow!
gosh! Jeg burde stikke noe. Takk, Minsen. Først så bare lager du et rot på gulvet, og så stikker du rett etterpå. Du var kul. Du kan få lov til å dra på... Hva sto det der nå? Vent litt. Jogg for å rydde tankene, det kan vi gjøre. Bli spurt om råd. Nå kommer det noen. Jeg vil gjerne være voksen nå, men nei, Askepott, du må fullføre nivå 8 i matlaging. Chill! Nei, jeg tuller. Jeg synes jeg er gammel nok til å få gå hvor jeg vil og gjøre hva jeg vil. Kan du være så snill? Behandle meg som en voksen nå. Du kommer alltid til å være god ung min. Du må nok bli litt større først. Du må nok bli litt større først også. Hvor er det? Der sto det et eller annet, men jeg fikk ikke med hva det sto der. Ansvarligheten til Askepott er innenfor rekkevidde til å få ansvarlig trekke. Det er veldig bra. Oi, hun er veldig bra på det. Hun er veldig dårlig på følelsesmessig kontroll. Ja, ja. Du, kan du være så snill, gjør det leksene dine nå? 1008. Hun er egentlig sulten nå. Spis potetgul. Vi vil hjelpe Askepott med leksene, det kan vi sikkert få til. Who's at my door? Jeg vet ikke hvem de folk er her. Slemming av slem barndomsfase. Det er ingenting som slår andres lidelse for å komme i godt humør. Leksene er gjort. Supert. Kan du da gjøre ekstra lekser? Og du kan male surrealistisk. Hva vil du? Male et eksepsjonelt maleri. Det kan vi få til. Du begynner egentlig å bli litt sulten nå, så det må vi få gjort med. Server middag. Italienske kjøttboller tror jeg vi spiser i dag. 2536. Not bad, not bad. Kan vi få solgt det her, eller? Spille et instrument. Det skal vi ikke. Surrealistisk stort. Jeg ble... Oi, det glemte jeg. Ups. Hun må skikkelig på do. Kan du... Gjør det nå da. Takk. Og så fortsetter vi med det. Kan jeg ta og rydde litt for det her? You're welcome. Vi er stuptrøtt. Vi må gå og legge oss. Går inn igjen. Hvor lenge skal jeg ha den der fasen sin? Ta en porsjon. Vi er snart ferdig med bildet sitt. 2152. Så kan du gå på do, og så går du og legger deg etterpå. Oi! Hvorfor skulker du i dag? Hva skjer da? Oi. Gå på skolen! Jeg vet ikke hva som skjedde der, altså hun... Hun ville ikke gå på skolen i det hele tatt. Fortsett å male stort, surrealistisk. Ja, hun ville egentlig male et pop-art, men det kan vi gjøre etterpå. Vi maler hele dagen lang. Askepott har kommet hjem et skoleprosjekt og fått en B-karakter. Kan du først og fremst gå på do, og så går du og tar en dusj, og så går du og rydder opp her. Vi vil se på et matlagingsprogram, og det kan vi få til, men først så må vi få gjort de andre tingene her. Der er du ferdig i 854, ikke noe sånn fantastisk, men ikke dårlig likevel. Stort pop-art. Seriously, går inn en fase! Hvor lenge skal du ha de her fasene dine? Uff. Kan du servere middag? Grønn salat kan vi ta i dag. Lag et enestående måltid. Det kan vi pinne. Kan du se på matlagingskanalen mens du spiser? Ja.
lage italienske kjøttboller, det kan vi få til. Hørte at det hadde blitt den med Prosit, han ganske kul. Hvor lenge det nå? 4 dager. Det har gått ned litt i ansvarligheten her nå, altså. Så er jeg stuptrøtt. Da går du og legger deg, supert. Du trenger å spise. Ta en porsjon. Nei, men vet du hva, folkens? Jeg tror kanskje at jeg må avslutte nå, sånn at denne episoden her ikke blir så alt for lang. Men da håper jeg at dere har en riktig fin dag videre, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!